Takk, president. I dag har lagmannsretten her i byen sendt en ankesak om miljøfartsgrenser i retur, fordi hjemmelsgrunnlaget ikke var til stede. Og det denne saken handler om, det er at nettopp dette lovforslaget skal sikre det rettslige grunnlaget for en eventuell ønsket bruk av miljøfartsgrenser. Og det har vært oppsiktsvekkende treg framdrift i arbeidet med å avklare det hjemmelsgrunnlaget som vi nå får på plass for miljøfartsgrense. Det har i flere år vært uavklart hvorvidt politiet har rett til å håndheve tiltaket. Og det har, president, nær gått nå 2 år siden både Høyre og Kristelig Folkeparti fremmet forslag om at regjeringen skulle avklare nettopp dette juridiske grunnlaget for miljøfartsgrense i Oslo, slik at tiltaket kunne videreføres uten opphold. Formålet med forslaget er å klargjøre at miljø, og samtidig også inkludert vern av folkehelsa, er et allment hensyn i veitrafikkloven. Og at overskridelse av fartsgrenser som er fastsatt av hensyn til nettopp miljøet, skal følge det ordinære reaksjonssystemet for brudd på fartsgrenser. Veislitasje og oppvirvling av veistøv, det er en stor kilde til at vi nettopp får svevestøv. Etter stadige overskridelser av forurensningsforskriften sin grenseverdi for svevestøv, så ble det i 2004 igangsatt et prøveprosjekt da med å innføre en miljøfartsgrense på Riksvei 4 i Oslo. Og det førte med seg at fartsgrensa på strekningen ble satt ned fra 80 til 60 km i timen i piggdekksesongen for nettopp å redusere svevestøvet. Det har vært gode resultater av dette forsøket, og det har jo da ført til også at miljøfartsgrenser ble innført også på Ring 3 i 06 og på strekningen Framnes-Lysaker på E18 i 08. Det er mange, alt for mange, som er plaget av luft- og støyforurensning, og Norsk Forening mot Støy og Astma- og Allergiforbundet påpeker også hvilke stadige helseplager som påføres folk nettopp av veitrafikken. Og miljøfartsgrense kan være sånn sett et nyttig tiltak for å bedre luftkvaliteten. For Høyre er det viktig å påpeke at det er lokale styresmakter som da skal ha en mulighet til å ha et størst mulig utstyr i verktøykassen i arbeidet sitt med å sikre at du har et godt bymiljø. Og det er viktig for Høyre å understreke at det må være lokale myndigheter som bestemmer hvorvidt miljøfartsgrenser skal innføres innenfor kommunegrensa. Og da mener vi at miljøfartsgrenser også må være et virkemiddel som er tilgjengelig nettopp for lokalpolitikere, og som kan gi sånn sett både den beste vurdering, men også den beste virkning for at du skal ha et godt bymiljø, men også en forbedret luftkvalitet.